morgen. Klokka er 10:45. Så jeg har vært våken en stund, så jeg har bare ikke startet vloggen enda. I dag så begynner jeg på jobb 3:00. Så jeg har litt time. Jeg har litt tid frem til det. Jeg skal få lage meg noe mat, og så skal jeg også ta ut oppvaskmaskinen og sette inn i den. Så jeg har litt, la oss kalle det planer her hjemme før jeg drar på jobb i dag. Så det blir bra, men først mat, for nå er jeg skikkelig sulten. I stekepannen min sammen med litt avokadoolje, så har jeg nå en av de potetene jeg kokte i går. Som jeg skal krydre med litt grillkrydder, litt pepper, litt salt. Og når de er ferdig stekt, så skal jeg ha på ett egg over og lage en slags omelett av det. Her er frokosten min. Jeg tok en av de bollene som jeg lagde i går med salatrester fra middagen. Og har det ved siden av. Og så skal jeg også spraye på litt balsamicoeddik. Fra den sprayflasken her som jeg har kjøpt på... hvor har jeg kjøpt den? Glassmagasinet. Når de var på Amfi, så kjøpte jeg den der. Så dette blir frokost slash lunsj da, siden jeg hadde en litt sen start på dagen. Frokosten min i dag er en smoothie fra Bendit. Jeg skal også skjære opp et eple og spise det. Men jeg skal drikke den her først, og så skal jeg sette i gang og bake rundstykkene. Så jeg har noe jeg kan servere når Maria kommer på kveldsmat senere i dag. På vei til jobben, ta brekket, så går det så mye bedre. Klokka er snart 3:15, og jeg prøver å rygge ut av gården her uten å krasje med noen som eventuelt kommer kjørende. Det gikk jo fint, som alltid. Før jeg begynte på jobben nå, så har jeg ikke gjort noe spesielt spennende. Jeg har bare sett en del på en sånn, hva er det jeg kaller det for noe? Housewife-vlogger som jeg ser på. Hun er sånn hun har 8 unger og er stay at home mom. Men de jobber hjemmefra da, for hun driver en sånn business med dette. Vlogger-greiene og sånn. Så jeg driver og setter en del på videoer fra henne. Så har jeg også ryddet ut av oppvaskmaskinen. Og satt inn i oppvaskmaskinen igjen, og ryddet ut den. Så jeg har vært litt produktiv, og jeg har tørket av alle benkene på kjøkkenet og sånn. Jeg er egentlig ganske stolt, for vi har klart nå å holde kjøkkenet ryddig i... I dag er det onsdag. Og jeg ryddet vel kjøkkenet på søndag, vel? Så vi har klart å holde ryddig i... 3 dager. Det er ikke så vanskelig, men det er liksom gjerne at når du lager mat og sånn, så blir det litt sånn kaos. Men det er veldig, veldig ryddig, og det passer veldig bra. Unnskyld. Det passer bra fordi at, som jeg har nevnt tidligere, så kommer Pia og mamma på middag til oss på fredag. Men vi har også invitert foreldre til Petter. Fordi de inviterte oss egentlig på middag til dem på fredag. Men da hadde vi allerede avtalt med mamma og Pia. Så i stedet da for å bare si nei til dem, så sa vi liksom at mamma og Pia kommer til oss. Dere er hjertelig velkomne dere også. Så da blir vi jo 2 mer, så da er jeg ikke helt sikker på om vi kan ha det vi hadde tenkt til. Men vi har helt klart et eller annet i fryseren som vi kan ta opp. Jeg tenker at vi kanskje lager en litt sånn mix av ting. At ikke det nødvendigvis må være en ting vi serverer, men at vi kanskje tar opp litt forskjellig kjøtt og sånn, og lager litt forskjellig tilbehør, og lager nesten en slags buffet-lignende ting. For det kunne vært fint. Og så er det en fin måte å bruke opp litt av det vi har i fryseren, hvis vi har litt sånn... Ikke nødvendigvis småting da, men hvis vi har ting vi ikke har så mange av igjen som vi skulle fått spist opp, så er det greit å gjøre det på den måten. Men jeg skal høre med Petter hva planen hans er. Så
så får vi se hva vi serverer. Nå skal jeg jobbe i noen timer, og så skal jeg møte mamma hjemme hos bestefar. Fordi vi har et par ting til som må gjøres der. Før han eventuelt kommer hjem igjen. Bare fordi at han liker helt seriøst ikke at vi gjør noe der når han er hjemme. Altså, når jeg sier at han blir sint, så han blir liksom ikke sinna, liksom. Men han syns ikke noe om det. Han har aldri... jeg og Pia vaska jo hos mormor og bestefar en gang i uka når vi var yngre. Og da var det sånn, han dro alltid, og det fortsatte vi med også etter at mormor døde. Men da var han alltid sånn at han dro alltid ut og handla og sånn, mens vi holdt på der. Så han kom alltid hjem liksom når vi var ferdig, for da fant han ut at for han har aldri likt det å sitte og se på at vi gjør noe hjemme hos han, som han kanskje da føler at han kunne gjort selv, da, men at vi har lyst til å være hyggelige og hjelpe til. Så sånn er det med den saken, så derfor så må vi gjøre det nå når han er på korttidsopphold. Så må vi liksom stå på og gjøre sånne ting, sånn at han får den hjelpa han trenger, da, for han klarer ikke det selv lenger. Så hvis jeg får ha med meg skift, så jeg skal da rett til han etterpå, eller hjem til han og så møte mamma. Så da ses vi etter jobb. Brødet jeg skal lage er Møllerens to saftige kornbrød. Og det står bakpå at jeg skal bare nå helle det her oppi en bakebolle. Jeg bruker kitchen-liden. Selv om jeg lurer på om den er nok stor nok. Og så skal jeg ha oppi en pakke gjær og 6 dl lunka vann. Jeg rører gjæret inn i resten av melet før jeg heller opp i vannet. Og det står ikke noe om at jeg må helle opp i litt og litt, så jeg bare heller alt oppi på en gang. Og så skal det da kjøres 5 minutter i kjøkkenmaskinen. Og det er derfor jeg tok og brukte kjøkkenmaskinen, for ellers måtte jeg tatt det 10 minutter for hånd, og det ga det ikke. Sånn. Deigen er ferdig, og det står på pakka det at jeg ikke trenger å heve dem nå før jeg former dem ut. Så jeg tenkte jeg skulle forme dem ut i rundstykker, og så skal de få lov til å heve. Som sagt så er det her egentlig til brød, men jeg bare lager rundstykker isteden. Og det ser veldig, veldig fin ut, og det setter seg ikke noe på hendene mine eller noen ting. Så jeg tror faktisk jeg har fått det til. Altså, det er en sånn 1-2-3 pose da, så det skal sikkert ikke være så vanskelig. Men jeg sliter litt med å få til gjærdeiger, og det er derfor jeg også tar disse snarveiene, for da slipper jeg å tenke så mye. Jeg fikk lagd 9 rundstykker nå på det første brettet, men jeg har ganske mye deig igjen, så jeg vil vel tro det at jeg i hvert fall får 9 til. Så jeg kommer til å få masse jeg kan fryse ned. Så tenkte jeg det at jeg skulle høre med Maria om hun kanskje ville ha med seg noen hjem også. Så har hun til frokost. Ja, for jeg tror kanskje ikke jeg har brukt halvparten en gang, jeg. Så jeg får nok i hvert fall ett brett til, men nå skal de heve i 45-60 minutter. Eller til de har fått dobbelt størrelse, og så skal de stekes. Og de skal stekes i 40-45 minutter, men det er jo når det er brød, så jeg må nok følge med litt. Jeg tenker kanskje rundt 20 minutter. Og hvis man vil ha sånn sprø skorpe, så kan man pensle det med vann, men det tror jeg ikke jeg kommer til å gjøre. Hjemme fra jobb. Jeg dro rett hjem fra jobb i dag, fordi jeg snakket med mamma, og vi bestemte oss for å vente litt med å vaske hos bestefar. Så jeg dro rett hjem og fikk spist middag sammen med Petter i dag, selv om det ikke var meningen. Glemte helt å vlogge den da. Vi hadde noen snitsler som jeg hadde i kjøleskapet, og så hadde vi rester av salat og potetmos fra i går. Så vi spiste strengt tatt det samme
i dag som i går. Men det gjør ingenting, det var veldig godt. Så nå sitter jeg bare og ser på litt YouTube-videoer og sånn. Og så får vi se om det blir noe fornuftig mer ut av dagen, eller om resten av dagen bare blir å slappe av. Maria er på vei, så jeg har dekt på. Rundstykkene ble faktisk veldig, veldig bra. De sto inne i 20 minutter, og det holdt. Og så har jeg kokt egg, og skjært opp litt tomater. Og så har jeg syltetøy hvis vi har lyst på noe søtt. Jeg har også nettopp hørt på to episoder av Potterless. Nå begynner jeg å nærme meg, sier jeg, ja. Men han har begynt å nærme seg midten av Half-Blood Prince, så jeg begynner å nærme meg på en måte episodene der han begynner å snakke om Deathly Hallows, og han har vel lagt ut 3 eller 4 episoder av Deathly Hallows, så jeg merker da at jeg nå legger litt sånn der bånd på meg selv, for at mitt verste mareritt er at jeg tar igjen de episodene han har lagt ut, sånn at jeg må vente 14 dager på hver episode, for det er lenge å vente, og hittil så har jeg jo klart meg veldig fint fordi det har vært så mange episoder, men jeg tror kanskje jeg har en 8 eller 9 episoder igjen til jeg har hørt på alt som ligger ute, og da må jeg begynne å vente i 14 dager. Det er jo tortur! Her er lunsjen til Petter i morgen. En liten frokostyoghurt som man kan ha til frokost. En kiwi. Så derfor sender jeg også med en sånn skje. Crab sticks, saltstenger og wrap med smørost, salat og pepperskinke. Ole Henrik har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Vup, vup! Jeg hørte noen rykter om at det har blitt lagd ostekake til deg, og jeg må si det at jeg er litt misunnelig, for at ostekake er fryktelig godt, og nå fikk jeg litt lyst på det jeg også, så kanskje jeg skal få Guro, hinte litt til Guro om noen ostekake, for jeg skal dit på middag på fredagen, sammen med mamma og foreldre til Petter og sånn, kanskje jeg skal veldig, veldig sånn ikke-diskret hinte om ostekake til dessert. Klokka har blitt 11, så Guro vil gjerne at jeg skulle avslutte. Vi ses i morgen. Tusen takk for i dag, og så snakkes vi. Ole Henrik har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Nå skal jeg sette meg ned og begynne å redigere vloggen. Klokka har blitt 11. Jeg vet ikke hvordan dagen her har blitt da, for å være helt ærlig. Har gått veldig fort med jobb og sånn. Så nå skal jeg få redigere vloggen og gå til lagt meg. Jeg er ganske trøtt. Så derfor så sier jeg nå tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen.